I dag er det verdens rabiesdag, og det markerer Veterinærinstituttet sammen med International Livestock Research Institute i Nairobi, Kenya, ved å være med på en kampanje for vaksinering av hund mot rabies. Her i Machakos County så tilbys mennesker i dag gratis vaksinering av hundene sine. Og de går mann av huset for å få vaksine til dyra sine. De kommer hit for å få vaksine fordi de vet at vaksinering av hund er det absolutt viktigste tiltaket for å beskytte mennesker mot rabies. Når hundene er vaksinert mot rabies, så blir de ikke syke med rabies, og da kan de heller ikke smitte mennesker med rabies. Rundt 99% av tilfellene av rabies hos mennesker globalt, de skyldes hundebitt. Derfor så er det så viktig å vaksinere hunder. Det er mange land som fortsatt sliter med stor sykdomsbyrde både hos dyr og mennesker på grunn av rabies. De fleste av de landene ligger i Afrika og Asia. Og Verdens helseorganisasjon, Verdens dyrehelseorganisasjon og andre har uttalt at det er et mål å utrydde hundemediert rabies hos mennesker innen 2030. For å lykkes med det, så må man sette inn ekstra ressurser i de landene som er hardest rammet, og da i all hovedsak for å vaksinere hunder.